Deling. Slik deler du filer i 5 trinn. Biblioteket er ikke bare et sted du kan finne gode ressurser. Det er også et sted for å dele dem med andre. Sett at du har et solid undervisningsopplegg om brøkregning som kan være nyttig for andre lærere. Du kan enkelt legge det til i biblioteket. Start på hjemmesiden for biblioteket og gå til samlingen din. Klikk på den grønne «Opprett ny»-knappen i høyre hjørne og legg til filen. Klikk på «Lagre», så vises filen i plattformen. Når du trykker på «Publiser», kan du legge inn en beskrivelse og stikkord, og velge om du vil den skal være tilgjengelig for skolen din, på skolekretsnivå, eller for hele It's Learning-brukersamfunnet. Du kan også legge til læringsmål og tagger om anbefalt klassenivå. Det er en enkel måte å bli en del av et større fellesskap på.